Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, I'm gonna make it. Go. Oh, fuck's sake. Hei sammen, mitt navn er Mikael, og jepp, velkommen tilbake til en helt ny Skywars-video. I dag er faktisk en av mine Skywars, som jeg sa i starten av videoen. Det var utrolig rar intro, egentlig. Beklager for det. Men, i hvert fall, vi spiller Skywars, som jeg sa, og vi får en decent loot her nå. Ja, vi skal... Her var ikke så mye støff. Vi kan gå ned her. Er det noe mer her? Er det en chest? Vi fikk sånn, og sånn. Vi kan ta stringen. Har vi sånn? Nei, vi har ikke. Nå har vi fullt armor set. Nesten fullt... Sikkert, har vi noe blokke da? Nei, vi har ikke noe blokke. Jeg hater at jeg aldri får blokke. Det er helt så sykt. Please, at de har... Ok, vi har en diamond... Holy moly, Mar... Prøv å få tak i oss et bedre sverd, først og fremst. Hvis jeg får det, så er jeg set to go. En pickaxe, det trenger ikke akkurat, men kom igjen, break. Jeg hater at det der skjer, at de ikke breaker. Men vi skal, vi har en sånn der da. Så vi skal ta og ødelegge litt sånn wood. Oi. Skjønne, vi har en, vi bruker den som en øk, som et våpen etter moment. Vi skal ta en sånn her, for da har vi litt lapp. Lapis. Ok, det er en der i hvert fall. Så skal vi se. Vi skal gå over. Vi trenger ikke sånn. Vi trenger ikke den. Vi kan ta den. Hvor er det igjen? Der er det. Ok, skal vi se. Vi går over hit. Ok, let's go, let's go, let's go. Kom. Yes, boys! Yes, yes, yes. Vi fikk et... vi har ikke... Det var ikke så mye bedre støff han her hadde. Leggings. Den trenger ikke vi. Vi kan bare ta diamond... Nei, ironsverde. Åh, det er ikke noe mye bra støff. Det er litt dumt, egentlig. En... diamond øks er samme som iron... sverd. Vet jeg? Jo. Ok, vi skal ordne oss litt. Et sånn, en bue. Skal vi gjøre. Kom igjen. Åh, jeg trengte litt av lootene, guys. Vi fikk ikke det jeg trengte. Men vi fikk kille, da. Det fikk vi. Så vi fikk arrows. Vi trengte en bort på der. Som vi skal gå og... Skulle vi skulle ha hatt en diamond til, ja. Vi skal gå ned her, og så se om vi får en diamond. Hva f***? Hvorfor datte hoppeiten, liksom? Da f***. Der er han i midten. Nei, hvis han skal komme til meg, så kommer han hit. Jeg skal ikke gå til den grad på midten der. What the f***? What the f***, man? Han datte ned. Og så bare, nei. Men, det var det. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjør det, setter utrolig stor pris på å trykke like og abonner på kanalen min. Snakkes i en ny video. Dette var min lille. Ha det bra.